jeg skal lage nå er noen dadler som jeg skal fylle med en vellagret Norvegia. For øvrig så er alle oster som har sort skorpe, de er vellagret. Og det vil si at de er fra 9 til 15 måneder. Bruker en ostekniv, skjærer små biter. Så har jeg tatt ut steinene. Bare klemmer det rundt. Så da får vi noen fantastiske gode snacks. Pene er de også. Smaker utmerket som en liten koserett, som en liten aperitiff hvis du skal ha noen gjester.